Vi er da Mannskoret. Vi liker å synge og vi liker å drikke øl. Nå kommer det berømte Mannskoret. Vi har også i statuten at vi skal synge i hverandres begravelse. Det ble litt stusslig for ham nest siste, men Neste del av det er juni på Tons of Rock. Der skal vi varme opp for Black Sabbath. Jeg syns vi skulle synge Gabriellas sang. Vi har så mye damer på mellom 45 og 55 som syns det er verdens fineste låt. Jeg lever som om jeg var rik, selv om jeg ingen penger har. Kjører rundt i byen og spiser kaviar. Lever som det passer meg, og tar hva jeg kan få. Ingen og livet mitt på. De har jo i statuttene sine at de skal synge i bekravelsene til hverandre. Og som det ser ut nå, så blir jeg førstevalgt. Hvis jeg hadde blitt syk og fått en dødsdom, jeg tror ikke jeg hadde klart å dirigere et kor. Men det er det han elsker å gjøre. Og jeg tror han elsker det også. Og vi elsker han. Mm. Ja, ja. Vi lever frem til han... Mm, ikke jeg lenger. Så får vi se. Du er for dette, og du bestemmer. Det har blitt en fantastisk konsert. Han skal punge ut til den konserten. Han skal være på scenen når det skjer. Krog har sendt meg en SMS hvor han ordrett skrev «Jeg jeg dirigerer Rock hvis ikke dør». For vi er som har opplevd